Du har reddet meg igjen, ja. Torgi. Jeg er Torgi. Det er Torgi, ikke Torgi. Torgi, Torgi. For noen navn dere nordmann har, jeg kaller deg Toro i stedet. Toro. Toro? Som suppa? Ikke suppa, italiano. På italiensk, il Toro betyr okse. Det passer deg jo. Du er like tøff og frittlås som en okse. Ja. Hva gjorde du nå? Ups, jeg er misforstått. Er du helt ute, eller? Jeg fikk bare sånn viber. Vel, de vibbene fikk du i hvert fall ikke fra meg. Kan du ikke lese, eller?